ik dus op één. Nee, ik heb ik erop op van, ja. Leg daarna. Nog al jij wijn, zo'n hennik kan hij rond. O ja, nou. Hij de god. Ja. Ja, ja, men piv. Ja, det er den lille. Det er den lille, ja. Jeg er fri hernedefra. Nu er det, der starter med. Ja. Og så hjemme sig. Nu er det på en sekund nok, så. Genbrug. Ja. Så du kan rette det vel. Sånn da er det jo gjenbrugbarn over alt her. Ja. Nå kjekker også plassen jeg har bodd. Ja, det er masse genbrug her. Ja, ja, ja. Og så den butikken. I Bjølleby. Kjørene har rett i røst i år nå. Jeg har ikke oppdatert GPS-en. Nei. Da står det 80, men det 90 her. Men må ikke du bare oppdatere dem? Ja, men de har vel regulert hastigheten rundt omkring. På veier fra 90 til 130 kan du kjøre. Ja. På sånne fine veier. Her står det 90, her står det 80. Ja.